OFK avsluttet årets sesong helt fantastisk med flagget til topps. Og nå starter jakta på en ny OFK-låt som skal skape fantastisk stemning på Color Line stadion. Og den som har startet jakta, det jo, skal jeg si, selveste Jon Jon. Hvordan opplevde du sesongavslutningen nå i fjor? I år. Det var jo en gedigen opptur. Jeg var spilte på Tordenskjold i Oslo for Stormen Oslo på siste kampen, og det var en fantastisk stemning. Jeg var også spilte for dem i vår, og det var ikke stemning i det hele tatt. Da stod jeg alene mot en krok og spilte. Nå fløy spekkekjøttet, og folk var helt vilde, og det var bare fantastisk. Ikke sant? Og en niende plass, det var stor jubel. Så det gikk jo bra. Og jeg har jo laget kickoff-sanger for Ålesund i 12 år, og hvert vår så kommer jeg og lager en ny kickoff-sang. Og det er ikke snakk om hvor bra det skal bli. Ikke sant? Og ikke sant? Vi er oransje og blå, og ingen vi skal heie på, for i år skal det bli gull og greier. Ikke sant? Og jeg tok den på avslutningen nå, men den satt like godt nå som han gjorde i starten, selv om vi kom på niende. Så du kan si det sånn at nå er altså jakta startet på ny OFK-sang. Ikke bare den som er laget kickoff-sang selv, men den som skal skrives av disse ungene som er bak. Da får du hjelp av denne gjengen som sitter her, som skal være med deg og skrive tekster til den nye OFK-låten. Og hva tror du barn og unge har slags forhold til Ålesundslåta og Sunnmørsanger? Altså, jeg sier det helt ærlig, jeg har holdt på og tenkt på det her og prøvd å trykke dette her gjennom systemet siden 2009, nå er vi 2016. Så i 7 år, siden jeg først begynte virkelig å satte på at dette her skal vi få til. For det at jeg var jækla nysgjerrig på hvordan disse ungene her tenkte i forhold til oss da. Som jeg sa, at jeg var spilt på en sånn Ålesundskveld opplegg på parken for en del år siden, og jeg var da noen av 50 år og var yngste mann av alle sammen som skrev Ålesund. Det kunne vært kjekt å se hvordan ungene tenker om det faktisk. Vi tenker jo fuglefjell og fiskekake og andre fiskemat og dårer av blikkene av hen og stuen og svinemørket. Hva tenker disse her på? Så dermed så begynte dette her å koke til å bli da Ålesundsangen 2017. Det vil si en stor konkurranse der vi skal lage en helt ny Ålesundsang. Kommer en CD til våren med 10 nye Ålesundsanger, men det er en som blir kåret som vinner, og den konkurransen skal da foregå mellom alle skolene. Så fant vi ut at det vi skal gjøre en test da for å se hvordan dette skal fungere på Hessa skole med ditt andre trinne. De skal få skrive teksten til den nye OFK-sangen som skal premieres på Color Line til våren. Hvis OFK vil, da, for som ofte så sier han, nei, Jon, du får bare fortsette å klore, men i år skal jeg ha med alle disse 55 fantastiske elever, det må jo bli kult. Du har jo skrevet flere Ålesundsanger enn Stuen eller Velsofti som trent. Hva forventer du engasjementet og sånne unger? Hva tror du vi får? Altså, det er eventyrlig spennende å se hva som, når de får helt frie tøyler med å skrive akkurat det de har lyst til å skrive om, de får på en måte noen få forutsetninger på hva de ikke får lov å gjøre. Det er veldig små restriksjoner på det, men det går på dette her at det sier negativt om noen, eller på en eller annen måte indirekte hetser noen, det er selvfølgelig ikke lov. Og så har de noen sånne ordbindinger som ikke de får lov å bruke, ellers så står det helt fritt og fram. Når skal den låten være ferdig? Før jul. Melodien er innspilt, tekst, altså, det blir en fantastisk låt, om jeg så skal si det selv. Men ja, grunnen til at det har blitt en fantastisk låt er at Rune Berg er produsent, og vi har vært i studio med fantastiske musikere og spilt en grunnkompe på han. Så du kan si det sånn, hvis teksten står til låten, så kommer ikke det til å være et tørt hjerte på Color Line stadion, eller noen annen plass folk hører Ålesundsanger. For dette her er en sang som er designet for hopp og sprett og kalle kanin. Hvem vet? Det kan være kult det også. Ja, vi får se. Merete, du skal jo være med denne gjengen her, og følger forventningspresset nå, ikke tørt hjerte på Color Line stadion. Ja, nå tenkte jeg å hjelpe hva vi har gitt oss ut på. Men nå er det faktisk sånn at denne gjengen her er veldig glad i å synge, og vi synger mye. Og jeg synes at det var en kjempeutfordring. Teksten, vi gleder oss til å høre melodien da. Teksten, hva det blir til, det vet ikke vi enda, men vi får se. Hva forhold har disse ungene her, sånne unger som vokser opp i dag, til Ålesundsanger? Bryr de seg i det hele? Jeg tror det kommer litt an på den som står og skal lære deg det. Jeg synes det er veldig kjekt. I hvert fall denne gjengen her har sunget både mye fra denne her Borgny-CD-en, OFK-sangen kan de.
Og så Byen som brant, så jeg kan litt forskjellige sanger da, så jeg tror dette blir en kjempesuksess. Og nå var det Grand Prix i helga, og det har jo allerede hevet seg på denne her Vestlandssangen, så det er klar, vi er klar. Så nå setter dere ned og skriver? Ja, nå, vi tar det på strakk arm. Ja vel, Jon, du her? Ja. Ja. Skal vi se, hvis du skal snakke litt til ungene, så skal du få låne deg her så lenge. Det var ikke noe lommet deg, så jeg skal... Ja, det var datteren min. Vi får live på Facebook her. Ok, jeg har jo fortalt dere litt om hva vi skal gjøre og hvordan vi skal gjøre ting. Men altså, jeg har lyst til å si det igjen, sånn at dem som er ute her på og ser på dette her får vite litt mer hva som skjer. Det er jo at dere skal da skrive teksten, ordene som skal synges på den nye OFK-sangen. Det er vi enige om, ikke sant? Og dere vet sånn at disse her jentene som vant på Melodi Grand Prix Junior for noen dager siden, som dere sang for meg i sted, de var jo veldig flinke å synge, men de hadde jo også skrevet sangen selv. Så de hadde skrevet alle ordene som kom i sangen selv, og det er jo godt gjort. Men nå tenker jeg at dere er såpass så mange her nå, at dere sammen til sammen kan klare å komme opp med de tre vers vi trenger. Og så de stemmer helt med sangen når dere skriver dem, det er ikke det viktigste, for det kan vi fikle til og file til senere, sånn at det passer helt inn til melodien. Det viktigste er at dere har noe å tenke på og skrive om. Er dere har noen idé om hva dere kunne tenke en sånn sang skal handle om? Ålesund. Ok, bra. Å sparke ballen hardt. Ja. Sparke ballen hardt, ja. Og skal vi se, og du? Byen som brann. Og du? Skåre mål. Skåre mål, Lisa. Stå sammen. Stå sammen. Og vinne. Bra da. Mye mål, stå sammen, vinne. Dette her begynner å bli veldig bra. Skåre enda flere mål. Det kommer til å bli så mye mål til neste år at vi vet ikke hvor vi skal gjøre dem. Og skåre. Enda mer skåring. Og Ålesund skal vinne. Ja, så bra. Ålesund skal vinne. Ålesund skal vinne. Enda mer. Vi må støtte laget. Skal du si det? Ok. Her er flere her, vi må bare spørre deg. Ålesund er det sunneste landet. Vi er best? Ok. Og dribler mye mer. Mye mer? Og skal jeg på... Ålesund er best. Få bedre keeper. Skåre mål. Ok. Vi skal ta fem stykker til, så skal jeg si noe mer. Ålesund. Titanic. Titanic? Ja. Og synge. Det var originalt, det er bra. Det er sanne ting, vi får si det sånn, det er sånn vi er ute etter. Vi vil ikke bare skåre mål, og Ålesund er best, og vi vil også ha noen sånne ting som er litt annerledes. Som Titanic. Kan dere si noen helt andre ting enn det som man normalt sett ville sagt i en sånn sang? Da? Si noe helt annet enn skår og best og sånt. Si noe om Ålesund by, for eksempel. Det er fine. Byen var fin. Ja. Titanic. Det var en kloven her. Det er en fjellstua. Fjellstua, så flott. Konkurranse. Alle de fine fjellene. Det er gøy å spille fotball. Sjø og hav. Aksla. Godzilla.
Ok. Jeg skal må fortelle dere litt, men dere skal fortelle masse om dette her siden. Men det viktigste at dere husker det nå oppe i hodet hva dere sa. Vi gikk fra skor og mål, og alt det som hadde med fotball å gjøre og sånt. Og så begynte vi å snakke om fjell og hav og fjord og aksler. Så hvis vi klarer å blande de to tingene sammen, så vil vi kunne få noe som er veldig bra. Og Titanic, hvor det kommer inn i bildet, det er jeg litt usikker på, men det kan jo være litt ymse. Men bare hold på det dere sa, så skal jeg spille litt av den melodien til dere, som dere skal lage på. Ja, og da, nå er det forberedt. Her på Max Lokal live en gang i før jul. En gang. Hvor lang tid trenger vi med det for å lage skrive teksten? 14 dager? To-tre uker. Så da kan du si, da er vi i slutten av måneden, så da vil vi kunne klare å få lagt på vokalen på den i midt. Så, nei, vi snakker. I alle fall før jul over Jon Jons, får vi se, får vi høre, nå får vi i hvert fall høre litt grann av låta som skal bli den nye OFK-sangen. Står og ser ut over byen. Så nå tar jeg bare sånne ord som dere har sagt det med nå, ok? Står og ser utover byen. Så lager jeg bare en tydelig tekst som dere ikke må ikke høre hva jeg synger sånn. Jeg ville hatt sen på tvil i dag. Jeg har så vondt i magen at det går ikke an. Og vi synger en sang om alt som vi syns er bra. I år syns som er best. Oh yeah. Vi synger en sang om alt som vi syns er bra. I år syns som er best. Ahaha. Og alt gjør det å spise møl og syltetøy. Syns vi alltid er så fulle gøy. Og vi sparer.